løpet mitt er kjørt når det gjelder å kunne utenatt. Så jeg leser rett fra manus, sånn at ingenting blir utelatt. Tja, så ung og sprek, man. I min beste alder kan jeg vel dra en rap framfor dikt, sang og taler. Uansett, dette handler om en hel bunch med kids som jeg først møtte da jeg akkurat følte jeg kunne slappe av litt. Jeg trodde med en gang dette ble et mareritt. Ingen sa noe, alle satt stille, men Linda måtte få sagt sitt. Kan vi velge plasser sjæl? Pøh, hun har passet her. Spør meg om plassbytte, klassen var jo svær. Og Gunnarsen fulgte opp med stadig mas. Skal vi bytte plasser snart? Ja, så klart. Kanskje snart. Er det klassemøte snart? Spør Tina interessert. Så setter vi oss i ring, men ingenting skjer. Er det noe som mangler for at vi får diskutert? Rudi står som ordstyrer, Camilla som referent. Vel, nok digresjoner, nå er det filosofitime. Vi skal behandle påstanden til Mari Josefine. Overvåkningskamera er etisk grei. 5 minutter tenk i pause, kjedelig? Nei. Jonathan er først ut med et godt poeng. Bør man overvåke noobs i kott på nett, sånn at dine blink pro blir shot to death, og alle de som bruker martyr blir tråkka med. Mari Josefiner av online telespill. Bjørn bruker ikke internett, men fellesskritt. Stian er enig, men praktiserer motsatt. PC-spill i friminuttene er så klart totalt. Samisvenner i antibrus og tips på skoleplassen. Skoleplassen, andre kruser, dix og colaflasken. Jens gratis, han deler gutt og maktis. Og spiser alt det søle, jeg nøyer meg med russekanter. En gang i året, ja, det er like mange ganger. Som Katinkas vekkeklokke ringer med alarmen. Uff, nå er jeg snitt, jeg må ikke plage elever. Unntatt Carl Henrik, han blir alltid valgt tilfeldig. Kan vi dramatisere, da blir det med elevene. Benedikte, hvem vil ikke synes at det er krevende? Kanskje Mikael kan installere et system basert på siste versjon av beta-en med HTML. Vi setter opp et webcam, kobler det til laptop, programmerer PC-en, Dennis ordner backup. Så ingen stort går tapt. Om alt går skjevt, må vi få inn Monica straks. For unna orden på stasjet sitt har alltid noe til lovet, som å kopiere file recovery. Nå er vi helt på siden av sak. Eirik tar taket. Usakligheter, irrelevans og annet spør taket. Dere oppfører dere som femåringer. Jeg trodde dere var femåringer. Lars, hva skal vi gjøre? Inkludere dem i vår vennesirkel. Bra sagt, sa Selma. La oss ta tak i saken. Med diskusjon og fett, så er ingen bra start på dagen. Når kan vi gå igjen? Jeg skotter bort på haven. Han sitter som et tent lys, men er en sann plage. Dessuten er han alltid hans skyld uansett. Og frukten kommer seg til å leke har en trekk. Og så er tilfellet, trenger vi hjelp fra flere mennesker. Jonas til Linda og Gro sin tremenning. Han etter redder dagen på en skinnende hvit vest. Og med sin tredje til mobiltelefon sender en SMS. SOS, her er stress. Maris påstand overstress. Noen måtte ha grep. Olav, følger du med? Kan du repetere det Berge sa i sted? Anita vet, bare vent, hør og se. Ape snakka om å gå igjen, selv om han ikke vil. Skolen er et fritidssyssel, ikke fortvil. En hånd i været, fra bakerste rad. En kjekk ung herremann med innspill til sak. Får vi karakter på dette? Ber å spørre med rette. Selvsagt, ja, kanskje, tør vi gjette? Helt greit for meg, sier Lars og smiler bredt. Mathias sier, kudder, vi er ikke engang forberedt. Vi trenger mer tid om vi skal diskutere ting. Og komme fram til en beslutning som er best på sikt. Og ikke noe håndbra basert på manuskript. Så slavisk føles uten å ha sann innsikt. Pys! Hey!